Oi, oi, oi. Var den god? Hei, lille nøsk. Hei. Har du plukket en del? Den? Også den. Ja. Kan du vise meg bærene som ligger i koppen? Ja. Jeg visste at du tar ut denne pinnen. Blueberry and... I don't know the name in English, the other bird. Mm. Pass på morgenen din.